Dette er den tredje videoen jeg lager om valg av megler. Og megler er jo veldig viktig. Og et komplett marked, det er et marked som er sånn at enhver oppfatning du har av det markedet skal du finnes et finansielt produkt som du kan kjøpe. Det er knyttet til superaksjer og superfond, som uansett hvilken oppfatning du har av en, må jo si, likvid aksje da, og så skal du kunne finne seg produkt som du skal handle. Og i dag valgte jeg da Saxo Bank, og jeg gikk inn og så på oversikten deres, virket veldig bra. Og etter en stund jeg hadde opprettet kontoen, så ringte det en rådgiver til meg. Det samme pleier Pareto gjør også. Men det var skikkelig flinke rådgiver. Selvsagt, jeg må jo ta det han sier med klyp av salt, det er jo reklame han. Men det var veldig bra, og jeg spurte jo da han spesielt om opsjoner. For min erfaring med Apple Action er at det var andre sånne high flyers. At de ikke vil kjøpe det uten en salgsopsjon eller en stopploss. Og Saxobanken er jo kjent for å være en av de beste på Chicago-børsen. Den største opsjonsbørsen i verden, så vidt jeg vet. Det var i hvert fall det før. Og han sa at det var ikke noe problem å kjøpe Tesla-aksjen, Apple-aksjen, Amazon-aksjen, andre høye teknologi-aksjer, høyt priser, og samtidig kjøpe en opsjon. Da ofte kan det være lurt, hvis markedet beveger seg veldig, å begynne med å prøve å finne en god streik på den opsjonen en vil kjøpe. Gjerne out of the money. Litt, for da er den billigere. Og jo mindre volatilt markedet, jo billigere er den også. Men jeg har altså opprettet konto på Saxo Bank, og det er mulig at jeg kommer til bare å bruke den fremtiden. Den virker jo veldig bra. Nordnet har jo ikke engelske aksjer, og en god del andre. Og de er jo spesialister på valuta, det har de jo alltid vært, Saxo Bank. Så det blir gøy å ta i bruk den. De har mye mer avanserte handelsplattformer også. Men jeg trenger vanligvis ikke så avansert. Muligens du trenger litt mer avanserte plattformer hvis du skal begynne å trade opsjoner, som jeg har erfaring med tidligere, fra Nordnet for 20 år siden. Så dette er den tredje videoen om valg og megler, og megleren falt denne gang på Saxo Bank. Om det blir en fjerde megler, så blir det antageligvis Pareto. Jeg har da Nordea på nordiske aksjer, Nordnet på noen amerikanske aksjer og kanadiske tyske, og så har jeg jo DNB-konto der. Jeg har konto i Skandiabanken. Jeg har konto nå hos Pareto og Saxo Bank. Det kan jo bli for mye konti, så vi får se om vi får redusere det etter hvert. Vi får se. Men etter seg forstod, så kunne de ha lavere kurtasje på amerikanske aksjer, Saxo Bank, enn Nordnet. Og hvis du ser en utvikling i valutakursen, så kan det være lurt å plassere kroner i dollar, altså omgjøre kroner til dollar. Når kronen er sterk, og den står på valutakontoen i Saxo Bank, og så kjøper du aksjen når du mener at du finner en god pris på et eller annet instrument.